Hei, jenter. Hei, god morgen. Ja, der er dere der begge to, ja. Der er Jenny, Live, bra. Du, jeg vil bare ringe og si god morgen, siden jeg reiste før dere hadde stått opp. Nå tror jeg bare en 20 minutters tid så kommer Kristian og henter dere, så da må dere bare være klare. Ja. Se hvordan det ser ut her, da. Oi. Er det høyt? Ja, det er litt høyt, men det er veldig kult. Da må dere ha en fin dag videre, jenter. Ha det bra. Ha det. Ha det. Ha det. Faen altså, her er det ekkelt å komme seg over nå. Står du safe der? Bare vent litt. Litt til tau. Ja. Du holder stramt tau. Ja, jeg er steif her. Jeg kobler ut her, jeg. 5 sekunder! 5, 4, 3, 2, 1. From the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree. Det å oppleve å bli far var jo... Det blir jo på mange måter kastet litt på deg. Det å bli far har du aldri fått øvd på. Du må liksom ta utfordringen på strak arm. Det begynner med nok nå, da. Nei. They need to be thick. Jeg var fremdeles ganske ung når jeg begynte å kjøre på ski på heltid. Det dreide seg egentlig bare om å reise verden rundt og jage den beste snøen i alle verdens hjørner. Og når du ikke har noen barn som du skal passe på eller rekke hjem til, så har det egentlig ingenting å bety hvor man er. Man kan egentlig bare kjøre på som man vil. Når du får barn, så endrer alt seg. Det endrer jo innstillingen inn i hodet ditt. Du har barn du skal forsørge. Ikke minst at du har barn som bryr seg om deg. Og jeg har mennesker som jeg bryr meg om overalt i verden. Skal vi høre på litt sånn pizzamusikk her, da? Finns det pizzamusikk? Jeg tror det er veldig menneskelig å tenke at når man får barn, så skal livet ta en annen retning. For da har man jo andre man skal passe på, noen som man er glad i, og noen som er glad i deg. Og da må du liksom ta et valg om kan jeg fortsette å være profesjonell skikjører, eller må jeg finne på noe annet å gjøre? Tar vi det hemmelige pizzasaus-oppskriften vår. Det er en linje som jeg har sett på i 10 år, som jeg har veldig lyst til å få kjørt. Man kan liksom ikke bare tvinge frem den her nedkjøringen, for jeg synes den er både bratt og utsatt. Forrige gang jeg var oppe der, da visste vi på mange måter at skiføre antageligvis var dårlig. Og det viste seg at skiføre var elendig, så det kunne for så vidt ha kjørt ned der på et eller annet vis. Men jeg har aldri vært noen sånn tilhenger av å kjøre linjer bare for å kjøre dem. Så jeg har lyst til å kjøre den når forholdene var gode. Så kommer jo hele dilemmaet er at kan jeg fortsette å jage etter de store linjene hvis man fremdeles skal se på seg selv som en ansvarlig far. Jeg tror det her var alt. Nå må jeg nå hoppe. Har du bra, jenter med? Veldig glad i deg. Ha det godt. Veldig glad i deg også. Veldig glad i det. Ha det bra. Love you. Love you too. Hvis jeg hadde liksom latt det stått til og tatt for høy risiko, og det skjer noe med meg, så har jeg jo gjort et fryktelig dårlig valg. I Trondheim så var det meldt at mildværet skulle komme inn 12 timer senere enn her jeg bor. Så satte jeg meg bare i bilen, kjørte til Trondheim, linket opp med Robert, så reiste vi opp i Vassfjellet tidlig på morgenen. Og det var jo kommet masse snø. Kjempefine forhold. Men det var litt tynt under denne snøen.
Jeg trenger hjelp. Ja, og jeg trenger ordentlig hjelp. Jeg vet ikke, men jeg trenger hjelp, ja. Garantert, med det samme. Jeg trenger hjelp. Fra hodet her var det helt dødt nedover. Så tenkte jeg liksom, nå blir jeg antagelig sittende i rullestol, for nå er jeg lam. Hvordan det påvirker mitt liv og Nelly sitt liv og barnet sitt liv. Hvordan det er for de å møte meg. Og hvordan de vil se på meg. Hva jeg kan gjøre for de som rullestolbruker. Men vi skal gjøre det... Hva skal ta med? Hva er konsekvensene at jeg har vært på ski og hatt det gøy, og så skader jeg meg? Du blir ikke noe stolt av det. Jeg mistet jo på mange måter helt skiglede. Faktisk, ja. Du forstår jo at det her er bare ofte tilfeldighetene. Dette her gikk jo bra, men det kunne virkelig gått skikkelig dårlig også. I kjølvannet av en sånn hendelse som det, så stiller man seg spørsmålet om at skal man holde på å leke på ski som en livsvei når det finnes andre måter å tjene til livets opphold på? Med en gang. Pappaen min jobber med sånn å stå på ski, og så liker han å være ute. Hvis ikke pappa hadde kunnet gå på ski, så hadde han sikkert savnet det skikkelig. Når pappa skadet seg, så ble jeg på en måte trist og bare litt redd og sånt. Jeg hadde blitt veldig, veldig lei meg da. Hvis ikke det hadde gått fint. Hvis han satt i rullestol, så tror jeg at jeg hadde ikke kanskje tenkt så masse om det. Jeg hadde bare tenkt at han kanskje ikke fikk gjort så masse av det han hadde likt. Og det hadde vært litt dumt da. Og kanskje ikke gjort så masse med han som vi kunne gjort hvis han ikke satt i rullestol. For eksempel når vi går opp på et fjell og kjører en sånn lang, fin bakke ned på ski. Eller for eksempel å spille fotball med han. Katt har jo 9 liv, og jeg tror jo egentlig at jeg har brukt opp 8 av de allerede. Det 9. det skal man holde seg langt unna. Nå for 4 år siden så begynte jeg på guideutdannelsen min. Så tenker jeg at det er en slags overgang fra å være skikjører og fortsatt være det, men også jobbe som skiguide. Jeg har gjort meg noen tanker underveis på veien i bilen. Så da ser meg og deg det samme. Så jeg tenker det å kunne ha begge føttene å stå på kan gjøre det fremdeles mulig å livnære seg som skikjører. Hvordan er det for din del, Asbjørn? Føler du mye mer ansvar når du er med eller guide i forhold til å gå selv? Altså, du har jo uansett ansvar like fullt om du kjører på ski for din egen del. Men skikjøring har jo forskjellig kontekst i seg da. Der vi sier i dag har vi målsetning som er at vi skal komme oss mot Harstadfjellet og finne god snø. Men hvis vi er ute og kjører frikjøring, så har vi liksom sagt at vi skal kjøre bratte linjer eller nye ting eller sånt, så har jo det en helt annen kontekst. Men så må vi jo alltid gjøre de samme valgene. Så jeg er like dødelig jeg som dere andre. Det å jobbe som guide er veldig givende. Det å kunne jobbe med noe fysisk aktiv, tenker jeg at det er en veldig bra ting. Den sertifiseringen min gjelder jo så lenge jeg er fysisk aktiv og
kan gå opp og kjøre ned. Det store delen av mitt sosiale liv dreier seg om å være på fjellet sammen med gode venner. Og det på mange måter den fineste måten å være i lag med folk på. Jeg må ikke på død og liv kaste meg ut fra et helikopter i Alaska for å kunne ha det gøy på ski. Det å fôre sin egen skiglede gjerne noe av det viktigste du gjør. Det så gale djupt. Da går det rett og bare på den følelsen du får på godt skiføre. Det liksom gir en reaksjon til underlaget, og snøen spruter opp i fjeset. Det blir ikke så mye bedre enn det her. Det gjør egentlig ikke det da. Gamle gutta på tur. Jeg følte jeg hadde en sving der som bare sånn. Kanskje 2. Det selskapet har utrolig mye bety. Kjører på ski med Karsten. Det vekker jo bare gamle minner av å stå masse på ski. Det var jo en god tid da. Ja. Smack! Det gøy. Det var veldig pent lys da. Det å kjøre store linjer i bratt og krevende terreng noe som jeg fremdeles har lyst til å gjøre. Det å gjøre det bare innebærer veldig mye planlegging, god forberedelse, og så kanskje ganske sånn lav terskel for å trekke seg ifra det. Og så må det jo henge sammen med at du har relativt god skiform og at du ikke har vondt noen plass. Og det blir jo vanskeligere dess eldre man blir. Jeg har nå vært ute dager det har vært dårligere vær. Vi har det. Så det er ikke det verste. Nå ser vi ikke helt, men vi ser litt der vi kanskje har vurdert å gå opp. Så været er jo med oss. Snøen er usikkerheten. Akkurat her er det jo. Her er det foksnø her da. Ja. Det ligger liksom på en veldig glatt overflate her nede. Så hvis det får utviklet seg, så kan det bli skummelt på sikt da. Ja, men akkurat nå så er det ikke noe problem. Og da fortsetter vi da. Gjør det. Fy fader. Altså, terreng er jo vekke her. Herregud, se på den bowlen her, og det her er blitt månelandskap jo. Det pleier å være en sånn fin linje som går der også. Når jeg var banker, så lå det en jævla rastibri i bunn. Og hvis jeg står på en topp og så tenker på om jeg skal liksom velge å stå på skiene her, og det risikerer å miste kontakt med mine barn hvis det er noe som skjer med meg, så velger jeg liksom å steppe til side og si at det trenger jeg ikke gjøre, og så finner jeg en lettere løsning, en lettere linje. Men det her var vel plan A/B. Vi har jo ikke pratet sånn veldig om plan C, men det å bare holde seg her vi vet det er god snø, og da slipper oss tilbake til bilene. Ok, vi gjør det. Ja, jeg er steif her. Ja. Det å ha hele vinteren til rådighet, jeg kan liksom si at i dag er det ikke bra nok. Jeg har tid og råd og kunnskap nok til å vente til forholdene er bedre. Bra jobba, altså. Det er sånn. Bra dag til tross for litt motbør. Ja, og masse info om snøen. Vi vet at snøen sitter, men vi skal følge litt med hva som skjer mot skarlaget. Ja. Tilnærmingen til store linjer går gjerne på at noen ganger må du vente noen dager, noen ganger må du vente i noen måneder. Men i somme tilfeller så må du rett og slett vente i flere år. Når du bor
her med Fannefjorden, så kan du på mange måter ikke unngå å se på det fjellet hver eneste dag. Nå har jeg bodd her i 10 år, så da har man gått og tenkt på det fjellet i 10 år. Og det er jo et fantastisk skifjell med skikjøring i alle himmelretninger. Og sånn på våren så er det den nordsiden som har en viss sånn eleganse over seg. Og den turen der du går opp fra vår til vinter opp til Trollvatnet, synes jeg er bare så fint. Så det er liksom den der formasjonen, så den har en veldig sånn visuell tiltrekningskraft som gjør at det er verdt å stikke der. Det er så enkelt som det. Det ser ut som det blir bra snø sånn halvveis oppe der, ser det? Det har vært kult som det var at vi begynte å møte god snø på 700. Det hadde vært optimalt. Ja. Det er lov å håpe, da. Ja. Det blir bra, det. Vi får prøve. Jeg vet ikke før vi har prøvd det. Når jeg kom inn til vattnet, så kunne jeg liksom få bekreftet antagelsene med at skavlene som skulle rase ned, de hadde allerede rast. Det har ingen solpåvirkning, det vil si at snøen holder seg kald og tørr, og snøen satt veldig godt til underlaget. Derfor lå alt til rette for å kunne gå opp og kjøre ned igjen samme vei. Vi har sjekket snøen. Hva sier den? Vi sier good. Good. Ja. Jeg tror nok jeg buter opp, men det kan være at jeg ender opp med å kjøre der borte. Ja, vi ses bare. Vi møtes der, da. Ja. På trekant der. Shit. Lykke til! Det er mye snø her, da. Faen, det her er knedypt, vet du. Det er gøy. Så lenge jeg kan lene meg på min egen kunnskap og faktaene rundt at i dag sitter snøen godt, det er ikke noen farlige utløpssoner, da kan jeg tillate meg å kjøre bøllete eller stilige linjer, fordi at den kunnskapen jeg har er faktabasert, og jeg kan lene meg 100% på det. Fy faen. Herlig. Jævlig bra sporer. Ja, takk. Så jævlig Se deilig. her, da. What? Fy faen. Og så ned her på oss, da. Det blir fett. Jeg ser dritbra ut, det. Det ser bra ut. Nei, fett. Skal vi change it up? Ja. Asbjørn er klar. God stemme. Ja. 5, 4, 3, 2. Here we go. Fy faen! Yeah! Woo! Oi! Det er skår! Faen, det var gøy, da! Ja, det var gøy. Det var tøft. Det der med å komme seg hjem til familien, det er jo kjempefint. Når du har liksom vært på et sånt vellykket mission, da er det veldig fint å bare komme tilbake igjen til denne her familieboblen igjen, der man er omgitt av jenter og familie som er glad igjen. Nå er det 20 minutter til solen står opp. I natt har det regnet veldig masse, men det har snødd i høyden. Jeg tenkte jeg skulle bare prøve opp og se om det egentlig er ganske bra skiføre. Drømmen var kanskje en gang at man skulle kjøre store linjer i Alaska hele tiden. Her er det godt skiføre. Det tør jeg påstå. Men når alt kommer til alt, var jeg veldig glad for at realiteten ble noe annet. Der jeg kunne
leve et liv her på Vestlandet der jobbtilværelsen på fjellet og familietilværelsen i heimen. Og alt det veldig nærme. Når du får unger, så endrer jo livet seg, men jeg veldig takknemlig for at jeg har funnet en god balanse i livet der jeg kan være skikjører og få være familiefar.